sånn. Mindre problemer med den innvillige skylden der, jeg skal si. Ja, fjernkontrollen da, den nekter å lades opp. Det var sikkert noe med innebygde batterier på den nye modellen da, til den nye innvillige skylden. Det ikke noe forskjell på de andre enn at den harddisk-utgaven, den har blitt mindre. Også, så jeg tenkte på, nå har jeg en 64 GB der borte. Den kjøpte jeg utenom konsolen da, siden den følte meg. Den ikke noe veien med, den har ikke brukt så veldig mye nå. Så nå må jeg bare kikke etter Google Assistant og sånt nå, for å få det installert. Så det kan jeg bruke på den i fremtiden. Men den da, jeg får ikke lade den opp. For det andre så er det, vi får se, ta og gå ut, gå ut litt. Så vi ser hvor mye batteri jeg har der. Hvis man klarer å finne det nå. Den er jo tilkoblet, hvorfor skulle det ikke være det? Remote, ja den er ikke på nå for at den har ikke en strøm. Hvis jeg plugger strømkabelen inn der, så viser den at den lader litt, og så stopper den. Og den skal lade i lengre tid. Nå skal jeg lyse i... Normal lading tar rundt en time. Jeg har prøvd med flere ladere, jeg har prøvd med min mobillader, jeg har prøvd med bort på PC-en. Så ser jeg nå. Noen i den der datamaskiner og utstyrgruppa sier det kan være en programvarefeil. Der slokket han, ser jeg. Så det tok 30 sekunder nå. Hvis den fulladet nå, kan jeg si det sånn, nå kan jeg styre den, ikke sant? Hvis jeg tar den ut av ledningen ut av den. Nå står Shield Remote aktiv, men jeg trykker fysisk på joystick-knappen her. Ikke den knappen, men den knappen her. Ikke en dritt skjer. Nå må jeg plugge inn strømmen igjen. Men da skal det komme opp en beskjed opp på skjermen om at den er tilkoblet. Men det er det ikke. Selv om den er tilkoblet, den er riktig nok nå passert over 2 år, jeg har ikke noe garanti på noe greier. Men jeg spiller av film og YouTube og alt sånt nå, det er ikke det som følger med. Det er mine her, som sagt, som ikke gir beskjed ditt, og som ikke klarer å få en strøm, men som fungerer med ledningsstrømmen. Det at den indikerer at den ikke lader, at den ikke sier fra at den er tom for strøm. Sånn har den vært i, ja, det må vel ha vært rundt 1,5 år nå vel. Men at den slutta å lade nå, det var kun i dag. Forrige uke, da fikk jeg lade den opp. Og da holdt man laden opp en gang i uka. Tidligere så holdt man laden opp. I hvert fall annen hver uke. Hvis den bruker den mye, så går strømmen, ikke sant? Og jeg ser den da. Vi er nødt til å få pæret opp den igjen, og den kommer da ut, vi ser.
på pare denne sammen med spillerne borte. Nå blinker han seg jo. Det som er så jævlig irriterende hans. Så tar denne da. Nå har jeg gått ut av den. Jeg tenkte jeg skulle gjøre det, dra ut til banken her, så jeg kan få tatt av oss kameraet her. Jeg satt en utvidelse til tastaturet til den, men USB-adapter her, hvis jeg kan si. Det er en minnepenn. Så bytter jeg USB her nå. Treffer. Ja, det funker den. Bare med ledningen. Fungerer da. Ja. Så det er en ekstra mini USB baki der som jeg utnyttet for å få til noe annet. Skal se om jeg kan få den. Jeg skal ta det i starten og se om det hjelper noe. Og se da. Det er jo en datamaskin som må sjekke at alt stemmer. For hvis jeg mistenker at det er Nvidia-spilleren som er rett nå, det er fort gjort å spekulere, men hvis jeg ikke finner kontrollen her nå, da, så den lånet jeg opp den også samtidig, for den har jeg ikke brukt på flere måneder nå. Utenom det, så er den koblet til nå. Der, nå skal den fungere. Nå fungerer kontrolleren. Og så fungerer fjernkontrollen nå. Nå skal jeg bare la den stå og lade den der kontrolleren der. Jeg skal se om den finner. Accessories. Ja, den er grei. Den er halvfull med strøm. Den er full av strøm. Hvis jeg tar og slår av den der. Drar ut kontrolleren nå, for å se om det hjelper. Nå funker den, ser du. Nå skal jeg få laden ferdig med den andre laderen. Så skal jeg prøve fjernkontrollen nå. Setter den inn der. Remote, connected. Nå drar jeg strømmen. Ja. Ok.
Ja, det er jo sånn at jeg må ha laderen i permanent for at den skal fungere. Men da har jeg fått bekreftet at det er noe i fjernkontrollen som ja, batteriet som er vondt. Du kan se inni her. Du har en headphones inn. Og så har du den USB-ladepunktet ditt her. Så er det ikke noe mer. Det er bare en mikrofon. Selve styre joystick eller pilknappen ut, så snakk på telefonen på Android-telefonene. Det er legge ned program, og så har du Google-knappen. Jeg viser hvordan det fungerer. Greit, må jeg komme til. Fjernkontrollen var den connectet igjen, men siden den datt ut i stad, det er tegn på at den ikke har strøm. Så nå er det batteri som er mest sannsynligvis ja, et eller annet inni der har sluttet å fungere. Den slutter å kommunisere med spilleren trådløst da. Men den fungerer hvis den har kabel. Hvis jeg bytter om kablene nå da. Den her er koblet inn i spilleren. Hvis jeg bytter fra den ene kontrollen min her. Og rett inn i. Det er fra mobilladeren min. Nå viser jeg at den lader den. Men den lader ikke lenge, å si sånn. Først når den viser at den bare lader, eller at den er stillkoblet, men den lader ikke. Men den fungerer på strømmen, så da sender den ut fjernkontrollsignal, men den er avhengig av å ha en ekstern strømkilde for å fungere. Så har den blitt ja, bekreftet der, så da er det ikke noe mer å tenke på. Så jeg må ha en ny fjernkontroll etter hvert, så det er ikke gratis. Gjenoppretting venter. Nettverket som har kødd her nå. Ja, det jeg kan gjøre her også bare gi inn en ny omstart, for at nå er den helt på tur. Se her nå da, det er litt løs her, men jeg får ikke åpne den driten der. Jeg tror ikke det er det som årsaker, skjønner du, for den indikerer at den lader litt, og så stopper den. Men, nå skal jeg, som sagt, nå kjenner jeg ikke noen som har samme spilleren, men det er flere andre som sier at jeg har problemer med det, for jeg tror ikke det har noe. En software-oppdatering å gjøre. Nå er det en ny oppstart her da. Jeg venter litt til den er ferdig, for det er jo sånn en datum hvis det låter en ting. Så det er... Skal se...
Dedim rotaları yapana mezunlar geldi. Sağlıklı şöyle otla deri ya, ben eski toprağın olmam. Bunu reklam olsun, şöyle ders doğru olur. Spotify'da, ben bu yüzden kimse falan çıkıyor otla derdi. Ne o? Bak ya, bu trolleş falan. Spenler'de böyle Wi-Fi, böyle doğru Wi-Fi'nin bildiğin senle spenler. Olsun ki skan verdiler. Oraya adam büyüt. Sen şimdi komrin der lan. Zeki komrin der. Aa, yok problem. Ya komrin der lan ben. Sen basit bu. Start. Det er tydelig at den her filen drar på tida nå, så da så må vi enten finne et nytt alternativ til den, eller så må jeg kjøpe en ny en. Jeg vet ikke, det blir veldig mye spekulering nå. Men som sagt, jeg satte den på tilbake til en sånn automatisk oppdatering, men siste gang så ødela han det. Ja, hver gang jeg skulle spille på YouTube-appen da, så hadde den oppdatert fra den gamle til den nye, men da fikk jeg ikke logget meg på mine kontoer her. For der er jeg en subscriber til andre sine kanaler også, som jeg følger med på. Og ellers må jeg nødt til å leite etter de kanalene. Jeg går inn, så der ser jeg liksom ikke noe problem på det. Problemet med det, liksom. Det er den filmen som vi gikk på i sommer. Så tar jeg bare og går inn og slår av de automatiske oppdateringene, hvis det er de som er årsaken til det køddet her. Så kan han komme inn, eller få oppdatert. Det er ikke noe vei med dette her, jeg får jo brukt mobilen. Alt annet. Jeg vet
vet ikke hvordan kjører jeg, altså. Det har ikke vært den mest stabile. Android-baserte greia her. Nå slår jeg den av sånn, slipper den av seg. Hva gjør jeg der, ikke minst? Så der er det i hvert fall nettverket. Nå prøver jeg den ene bandet på nettverket nå. Det er det som er lengst rekkevidde. Og så er det den der, hvis man har kortest rekkevidde, men mest hastighet. Det vil si først var det 2,4 GHz, og så var det 5 GHz nå. Så da gjør det for å vise at det fungerer her, så ikke... Jeg tror at det er noe med nettverket mitt, eller hva det er. Men i hvert fall, den fjerde dronen, men den var slatt, altså. Den har... Det stemmer 5 GHz. Det var en jævla merkelig hastighet nå da. Jeg skal prøve den en gang til, så ser jeg. Pleier å restarte en modem på ruter et par ganger i uka med tanke på hva som ser, det som har skjedd nå da. Nå bruker ikke jeg noe i bakgrunnen der. Jeg laster ikke ned noen ting som helst. Der kom den. Nå er det riktig. Nå får jeg over 250. 255,76 download-hastighet. Og så har jeg... Det skal være en 30 hopp-hastighet, men det er litt opp og ned en gang. Det er greit. 30. Prøv den siste gang da, bare for å få... Sjekke om den har stabilisert seg litt. Det er på 245 i stedet for. Så det er et eller annet her som drar opp og ned her. Nå fikk jeg 30 nå, det ser du. Ja, men det er greit. Jeg skal ikke skjede deg noe mer med den her. Så. Greit. Da har jeg gjort. Og så, som sagt, de har den fjernkontrollen der nede på Elkjøp. Jeg har det på komplett, men det koster penger også å få til ting tilsendt. Så da er det bare å... Ja, sånn der, når du har lastet den der nede, derfor. Derfor bruker jeg netthastighet her. Nå kan jeg prøve igjen, vi. Det er på grunn av den lastene i stedet, så er det 10 for linjer og rett og slett opp igjen. Men det er i hvert fall 250-30 jeg skal ha. Men tydeligvis da så er det litt tungt på linjen. Men da, det var det jeg ville si om det da, den saken i hvert fall. Også han der... ja, Logan Paul, som alle vet om på dette nå, som har dritsøkt litt, han... De fjernet som sagt en video som gjør det, det er greit. Og så har de lagt en unnskyldning-video som svært få trodde på. Og han... ja, det er sikkert en dør å oppdatere og installere der nå. Men derfor bruker jeg netthastighet bortover. Jeg har en del ting installert, men jeg skal ta vekk det ikke jeg har behov for det. Men som sagt, han Logan Paul, ja. Han har sagt flere i media og på sin egen media utenom YouTube og Facebook. Det er at han skulle ta en pause nå
fra alt logisk og alt sånt nå. Han skulle ha en tenkepause. Så. Ja, jeg håper han tar den lange nå, at han tar den veldig nøye enn også. For at han... Det er ikke bra å filme og samtidig nære de døde, og så samtidig disrespekte lover og regler i et land, og så oppfører det som en idiot, og samtidig begynner å filme der du vet du kan møte på noen som ser det, eller noe som eller du kan plutselig ja, som han gjorde, at det dukket opp et lik som hang i et tre. De fleste som er inne der, de må være forberedt på sånt nå. Ikke forberedt på å filme det, men være forberedt på å slå av kamera. I rett øyeblikk, og redigere vekk. I hvert fall sånn at det ikke blir filmet noe mer enn nødvendig. Det vil si, hvis du sier, ok, nå fant jeg et lik, da kan ikke jeg filme det, ferdig med det. I stedet for så sto den veiva med kamera, gikk nærmere og nærmere, fokuserte på hvor blå hendene var. Så det at det like hadde hengt der i flere timer. Og familien hans, til han som hang seg, de vet jo om det selvfølgelig. De får følge saken selv på Google. Loggen på, og så Dead Man's Body, og så, ja, også i Japan, så finner du ut av resten selv. Hvis ikke du gidder å se på det, greit, da er det helt i orden for meg. Nå skal jeg ta oss og bli ferdig med noen andre ting her, så får dere ha en riktig fin dag og et kveld videre. Lik videoen hvis dere gjør videre, og del videre. Subscribe, og så trykk på bjelleknappen for å holde oppdatert. Ha det godt.